smittet av en katt. Kaptein av paranoia, skjønner hvordan alt falt. Ombord i dårenes skip, ombord i dårenes skip. Styrmann har skjørbuk og mister alle tenna. Dekksgutt er fortvila, han har lest alle i henna. Maskinisten refererer gamle profetier. Presten taler i tunge, ingen skjønner hva han sier. Ombord i dårenes skip, ombord i dårenes skip. Matroser krabber rundt på dekket, et listelig lag. Hvis ikke mindre selv kan minst to tre uker nå. Og for en dag, en vanlig dag, en helt vanlig dag. Ombord i dårenes skip, ombord i dårenes cruise. Sweetheart will love it. Everybody is finally realizing what a great value cruises are. What?